Ja, velkommen til en ny video her på fotballkanalen. For en stund siden så var vi ned på Karl Johan og kjørte en Ronaldo-challenge på gata. Den skal dere få snart se, men aller først litt reklame for den nettbutikken som jeg driver, asun.no. Hvis du er giret på å lære fotballtriksing og trenger litt utstyr, så har jeg en bra trikseball med ekstra godt grep for deg som er nybegynner. Sitter godt på foten, som gjør at det er lettere å lære jorda rundt. Og hvis du vil oppgradere utstyret enda mer, så har jeg da en triksesko, superlett, perfekt i kombinasjon med trikseball. Det er den jeg selv bruker. Den brukte jeg forresten i introen til den videoen her, ny intro på kanalen. Gi videoen en like hvis du likte den. Koster litt mer, men er selvfølgelig en bedre ball, og det er for deg som har kommet litt videre i triksing. Hvis ikke du er så glad i å holde ballen i lufta, men liker mer å kjøre skills langs bakken, så har jeg en streetball. Den er low bounce uten spredt. Veldig slitesterk dongeristoff. Perfekt for asfalt, men kan også brukes på kunstgress og ja, egentlig overalt. Skills langs bakken, triks i lufta. Så nå skal vi kjøre på med Ronaldo Challenge, og vi hadde en liten vri. Førstemann som klarte det, vipsa jeg 1000 kroner. Vi har hengt en ball der oppe. 256. 256 er den faktisk. Ja. Tror du klarer å hedde? Nei, eller jeg tror du klarer, ikke jeg. Kanskje jeg skal klare det. Er jeg klart? Ja, kjør på! Det er dårlig! En gang til. Nei, det er dårlig, ass. Ja, Christian filmer for oss i dag, så jeg tenker Christian skal prøve neste. Filmer sånn? Kan du vise satsingen en gang til? Jeg tar jo nakken ned. Jeg er dum. Oi, oi. Hva er nervøst ut i dag? Nei! Hva er det her? Åh, jeg prøver igjen. Nei! Åh, jeg er nære. Skal jeg vise hvordan det skal gjøres? Første forsøk. Toucha. Jeg stusset på det. Ja, dårlig hopp. En til da. Jeg er for høy. Jeg er for høy. Ronaldo lå over i lufta da, og hedda ned. Så det er litt forskjell. Sikker da. Ja, ferdig kjør. Åh. Åh, nesten. You can do it! So hard! Yes! Oh, that's a good one, yeah! Oh, sit. Oh! Nei! Vis hvordan det skal gjøres nå, Kent! Få litt hjelp av sveisen der. Hva skjer om jeg treffer den greia på toppen da? Du starter... Den er sorte! Oi, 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 oi! Nei, nei, nei! Det gikk fort! Ja, ok. Jeg tror du klarer det. Nei, men det er godkjent det. 1000 kroner. Nei, du kødde. Nei, det. Hva er nummeret ditt? 959. Hva? Kan du prøve en gang til nå når banen er stilt? Ja, nå er det ikke noe mer fremi her. Nå er det helt blakk her. Det var Ronaldo Header Challenge, og jeg hadde jo regnet med at noen ville klare det. Det er mange i Norge som har god spenst, og den rette høyden som er viktig når du skal hoppe like høyt som Cristiano Ronaldo. Uansett, det var den videoen, og så er det sikkert noen av dere som lurer på hvorfor det ikke har vært så mye videoer på denne kanalen. Og det er ikke fordi jeg har vært lat og ikke laget videoer. Jeg har laget masse videoer, bare det har vært postet på andre kanaler. Vi har laget en podcast, det vil si sammen med Triksepappa så har jeg en podcast som heter Rødt Kort.
der, ja, den handler om fotball egentlig. En blanding av litt seriøst og litt morsomt, så hvis du liker å høre på podcaster, så sjekk ut den. Det også en YouTube-kanal, så stikk gjerne og abonner. Det har vært veldig kult hvis du klarte 1000 abonnenter på den kanalen der. Det ligger link i beskrivelsen, så klikk deg inn, abonner. Ja, ja! Oi, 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 det så deilig å være tilbake. Nå blir det bra. Vi har så fantastisk podcast. Tilbake her i rødt kort. Men Jonny, hva har du gjort? Du har vært på leiskole, og du har rota deg bort. Hei! Jeg har vært i skogen og lekt cowboy. Hei! Det var alt? Kjør på! Du ringte meg, sa det var stort. Kosa et regnstyr som egentlig var gjort. Droppa frokosten. Å nei, Jonny, juksemake pipelort. Hei! La oss bare komme i gang. Yeah! Jeg liker... vi bare kutter den der. Jeg må si, i dag er på jobb. Det var ikke mer igjen av saken, så det her var det beste vi har levert til nå, tror jeg. Ja, det var podcasten Rødt Kort. Som sagt, abonner gjerne på den kanalen, og den kan du høre på Spotify, Apple og Google. I tillegg til Rødt Kort så har jeg også en spillkanal som jeg har vært mer aktiv på i det siste, fordi nå har det kommet ut EA FC 24. Og vi har kjørt litt forskjellige videoer der, så stikk gjerne også og abonner på Solum Games. Vi hadde blant annet en pakkeåpning, det vil si meg og Trikspappa åpnet pakker for første gang på FC 24 Ultimate Team. Vi fikk en del reaksjoner på det klippet her. For Frankrike. Ja. Spis. Er det en bappe da? Oi, en bappe. Er det en bappe? Ja! Yes! Det er en bappe og Awar. Ja, det har jeg hørt om. Nei, jeg har hørt om han, men tenk å få en bappe. Han har vært litt, da. Det er kult. Ja, dette klippet har vi fått mye reaksjoner på i ettertid, fordi det vi tydeligvis ikke skjønte var at det her var helt fantastisk å åpne, altså få Mbappé i pakkeåpning på spill. Det var vist et av tre mest sjeldne korta, var det noen som skrev. Uansett, vi har ikke peiling på det her, og jeg tror vi hadde fått kritikk hvis vi hadde overspilt og reagert noe helt vanvittig også. Voksne menn som klikker fordi de åpner en pakke på et dataspill, ikke sant? Så ja, det var en naturlig reaksjon fra oss, og sånn er det. Men det kan godt hende bli flere pakkeåpninger, og da skal vi kanskje dra til litt ekstra. Uansett, hvis du liker spillinnhold, abonner gjerne på Solum Games. Så der har du tre YouTube-kanaler fra meg. Det den kanalen her, Anders Solum, og så har du podcasten Rødt Kort sammen med Trikspappa, og så har jeg Solum Games, som en spillkanal. Så abonner gjerne på alle tre, det setter jeg pris på. Så da tror jeg vi bare gir oss for i dag, og så ses vi i neste video. Ha det bra!